Nei, jøss! Det du som driver og kokkelerer her? Fire, ja. Hæ? Det du som driver og kokkelerer her? Hva det du driver med? Hva dette for noen greier? Åssen i jøsse søte namn og dar det du ser ut? Ja, jeg veit jeg er langhåret. Var det da noe mer du ville? Så kom med det. Nei, det var ikke hår. Sokkene! Det tror jeg er noe med det styggeste jeg har sett. Jeg vil ikke ha lege med de på beina i mørket under dyna. Det skal du ikke engste deg for heller, for jeg bruker å ta de av meg om kvelden før jeg legger meg. Men hva er det for en slags greie du holder på med her? Nei, du kjenner det at jeg er ansatt i Kragerø kommune. Men det er ingen som veit om det. Nei, vi er 30 stykker her. Og ingen veit om det? Ingen veit om det. Ja, kanskje rådmannen, men bare rådmannen i Torsvær. Ingen annen. Men hva er det for en slags greie du holder på med her, da? Jeg tok et sånn brevkurs. I sånn prøverør og sånn genmanipulering og kloning og Jaså? Det er grusomt interessante greier, det der. Ja, hva er det du skal prøve å lage her, da? Et negerkvinnfolk. Et negerkvinnfolk? Ja. Skal vi se her. Hun skal hete Tina. Og så skal hun ha Turne. Se her. Tina Turner, står det. Ja, men driver ikke hun der og synger, da? Det står her Tina Turner, står det. Det hadde stått Tina synger, og vel. Har du like mye hår inni huet som utafor? Dummeste jeg har hørt. Har du fått noe ut av dette røret tidligere, da? Ja, i fjor. Da prøver jeg også å blande en satanist og en polakk. Jaså? Ja, ble det folk av det, da? Nei! Men det blei en jævel til å pelle jordbær. Jeg bytta med Torinne i to tønner poteter. Ja vel. Jeg tror vi skal lov å få litt tran. Det skal være så svært, Terje. Tror du ikke du tok litt for mye Møllers tran? Det er mest jeg begynner å lure, gutt. Men du! Over til noe helt annet. Er du gift eller noe sånn, du, da? Nei. Jeg har prøvd, men det var ingen som ville det. Nei, dessverre er det ingenting på. Nei, når du ser du driver og dyrker sånne dunforekomster nede på haka som andre prøver å gjemme langt oppi fjua, så sier det ikke noe på det. Du har vel ikke hatt så mye flaks du heller, tenker jeg. Jauver! Jeg har vært gift og skilt fire venner. Jeg ble skilt på fjerde venna her i forrige uke. Ja, du som driver og produserer alle disse her enslige mødrene med dobbeltseng nå. Jeg tror pinlig ikke denne her virker i det hele tatt, tenk. Nå prøvde jeg nesten å høre her. Kan du ta tak med meg her? Ah!
Ja, der har du negerdama di! Det gjør så søde namn og lar. Hun der tror jeg hverken kan turne eller synge. Nei. Og ikke tror jeg Torinde vil kjøpe henne heller. Tror du ikke det? Nei, Gud fader vet hva han skal gjøre med denne her. Nei, den tror jeg Gerd får ta seg av. Gerd! Gerd! Nei, men jøss, har ikke han bomma på blandingen nå igjen? Ja, det vel ting som kan tyde på det. Citron! Ta med deg, og så se om du kan få noen klær på han. Og så kan du ringe ut til Håkon Vefall. Kanskje jeg kan bruke den til noe i denne Kroken-revyen. Velkommen til revyen vår i år. Om du har fett sleik eller hente hår. Drit i det, led deg fram og le. Har du kjent suget innafra i kveld? Løsta på revy og sjå på spenn. Det betyr tid for ny revy. Latteren runger under taket. Ny revy som jeg håper skal smake brunni. Orvel ja! Det skal hølle koken, kvite om kroken, svette stønne, det er sjål i kroken. 10-årsjubileum nå i år. Det fer så fort som denne tida går. Puppetur, det var i 87. Det går opp og ned og sånt er heilt i stå. Men med våren kommer suget innafra. Det betyr tid for ny revy. Han hadde vært i byen og så tatuert redskapen sin. Åh,
Kostar det så mycket? Nej, tatueringen då. Det kostar det. Oh, ja. Ute med den. Hade han haft lite bättre tid sa han, så skulle han ta fast en par kronor till. Ja vel. Men hvilken grunn hadde han for dette da? Ja, han hadde 3 kroner, og den ene var han ikke å ha litt penger mellom nevene. Og den andre, det var det at han liket å se til voks litt. Da. Og den tredje, han ville stikke til den nye dama si en 1000-lapp i kroner. At du aldri kan få bytte av batteri i denne radioen. Det er snart ikke et batteri som virker i dette huset her. Det er ikke så rare spenninger lenger, vet du. Hør her. Grunnet nedgang i boligbyggingen og papirindustrien, vil tømmerprisene bli nedsatt med minst 10%. Allerede fra neste år. For å stimulere interessen til samboere som har planer om å bygge. Nei, nå kan det plagende være nok! Jøsse sødo, er det nå da? Ja, og... Er det denne geiteboken i LO nå igjen? Hvorfor skal vi skamvegere bli straffet da for at samboere skal få stimulert løsta si til å bygge? Ikke en stokk skal bli høgden i denne skauen. Da kan han heller stå til han råtner ned. Og skal vi leve da, da? Padle på tukken, kanskje? Padle du liksom? Ja. Du så vel hun der, Randi Larsen. Hun hadde nå skrivet et innlegg, jeg tror det var i Vesten der. Eller så var det Drangedal Blad. Opplev naturen med kanopadling på tukkeskrevet. I sammen med den usynlig. Gratis overnatting i Promhus på Solvik. Og vindfallsporten til Merkebæk. Det er noe ikke det. Kjæring, nå setter du med pinde på en god idé. Nudisme. Jeg tar saga og reiser ned i bukta og rødder en plass der nede. Ja, det som jeg og du bruker å fiske tryte. Ja, kanskje noen arbeidslaus og uvillige ungdommer kunne hjelpe oss med å rødde. Ja, det kunne kanskje minst drepe orm. Er du gæren, du må ikke drepe orm. Det er bare kjosunger som dreper orm, vet du. Ja, men først må jeg og du prøve denne nye badekassen. Og ja, da må jeg være strakt. Før vi utlyser offentlig. Du vet, jeg liker ikke å kle meg naken i dagslys. Ah. Men Olan er jo alt for Norge, sa han noen. Og så lærte han Neigo ikke snakke norsk her. Jeg kan ta inngangspenger og vet du, av de som vi ser på nakne folk. 10 kroner timen, det blir ikke for mye. Så kanskje mannfolk har forlatt batteria sine. Akkurat! Du skulle ha vært finansminister. Du har kommet på feil hylle, kjæring. Men først så skriv med et brev, da vet du til rådmann, om plan. Og skriv et brev? Og så etterpå, så ber vi hele herrestyret til gratis piknikk. Så får vi se hva de har å fare med. Skriv du, så skal jeg diktere. Nei, jeg er så dårlig til å skrive. Nei, det går så greit. Nei. Ja, skal jeg bruke E-A-N-A eller N-endelse her da? Du vet, det er enkelt ord som ikke passer med A-endelse.
For eksempel Even. Da ville vi ha meg helt Eva. Og profitten passer heller ikke. Nei. Nei. Ja, men det var tippetegnet det. Du blir ikke rik av de. Ja, og skal jeg skrive? Skriv. Vi ser oss nødsaget til å henlegge driftene våre. På andre inntektskilder. Grunnet den dystre situasjonen i skogbruket. Som den nåværende regjering av humanitære grunner har satt oss i. Ja, særlig etter nedslaktingen av Neslandsvatn sagbruk. Hvor for øvrig den ansvarlige burde vært straffet med 10 år på vann og brød. Men du, dette med driftene våre, kan ikke det fort bli misforstått da? Dette har da vel ingenting med sex å gjøre, din fjott? Dette har da vel ingenting... Du skal da vel ikke skrive med det! Ja, hva skal jeg skrive da? Skriv! Jeg skriver hva det du sier, jeg! Vi vil bruke vår energi på nudister, som er attåt næring for tap i skogdriften. Og vil opparbeide et område nede i bukta som nudistleir. Og vil gjerne at alle i sjefsregulative kommunen kommer og ser på området. Ja, hvis de har lyst da. I Adam og Evas drakt. Skal det være for unge? Ja, men jeg har tenkt at nudistleiren skal være åpen for unge og gamle. Ja, ikke gamle. Jeg hadde nå sett meg føre en alder fra en 18 til en 24-25 år. Har du plutselig fått skjulte talenter, kanskje? Ja, men det er så sjeldent jeg får bruke av de. Skriv! I første rekke så ønsker vi rådmann, næringskonsulenten, pedagogene, til å være med på åpningen av bukta nudistleir. I Adam og Evas drakt. Har du det? Ja, jeg har det. Tyskland under krigen, Olga, det vet jeg. Ja, men vi brukte mye fingerspråk den gangen, da. Ja, ja, kom inn! God dag! Meine damen und mein herr! Bitte wollen uns in das sehr schöne Badewasser leiken! Und wir wollen das schöne Frau das Haus 120 Mark schenken. Wie Maluta? Sehr schön. Ja, denn da den Burschen. Die Ure, der schöne Jäger Drita. Und dann babbler du, Olga. Han sier noe sånn som for å få leie det fine badevannet her nede i bukta. Så vil han gi den skjønne fruen i huset 100 svanser på marka som var lutte. Å, jøsses ute! Si ja! Styr deg, kjæring! Disse tyskerne er noe forbaskede raringer. Hukser du ikke den gangen vi var med skauegerlaget på turen etter Hamburg? Jo, tenker jeg hukser det. Og vi betalte i dyre dommer for å se noen jenter kledde av seg. Nemlig.
Mens nå kommer de opp til oss og betaler oss en masse penger for å få kledd av seg. Ja, har de ikke hørt det? Nå skal det bli greier. Nå skal vi visst bli en turistattraksjon. For en skal nå ikke tro på alt det de sier. Kan hende det ender med tvangsauksjon. De samme tingen i gårs turisme, de har med funnet alle som ein. Stell til ei strand og gjemme nudisme. Allting kan selas fra kongle til stein. Ja, det ikke fer du, jeg tror snart det krimer. Vi blir nedrent av tyskere som vi viser seg fram. De flyger det nakne i fleifølge timer. Ja, det ikke grusom, de eier ikke skam. Det som tingen i gårs turisme, det har vi funnet alle som ein. Stell til ei strand og begynn med nudisme. Allting kan se lat fra kongle til stein. Det som tingen i gårs turisme, det har vi funnet alle som ein. Stell til ei strand og begynn med nudisme. Allting kan stilles fra kongle til stein. Det som tingen så slappt. Har du nok med det da? Og der var den du mente. Sånn. Og det er mykje bedre. Hør jeg? Mykje bedre da. Du! Ja? Disse her er dagpengene vi får. Ja. Det er grunn ikke noe til å bli noe særlig feitere enn det vi er grunn. Nei, krig er ikke noe for oss å gjøre penger på. Nei. Nei. Men du, Thomas, ja. Hadde vi hatt 50 000, ja. Da skulle vi blitt rike da. Hadde vi hatt 50 000, hadde vi vært rike da. Jeg mener rikere, din skamslåtte pasifist du sitter her. 50 000, det. Mange penger er det. Ja, men ikke så gale, vet du, hvis det er utgifter til inntektservervelse. Hæ? Hvis det er utgifter til inntektservervelse. Skjønte ikke det. Nei. Nei. Det betyr at vi kunne starte for oss selv. Og butikk, mener du? Ja, butikk og butikk. En av oss kunne reste nedover til Vestindien nedover her. Ja. Ja, så fått med oss et lite dusin med feriebroende snupper hjem igjen. Og så? Ja, så kunne vi vel ha dratt i gang med kroppsterapi og intimmassasje og sånn da. Intimmassasje? Ja, for eksempel. Og hva måtte du dra i nå, sa du? Dratt i gang med. Ja, ja. Men, hva mener du, bordell? Ja, du må ikke kalle det det da, vet du. Ja, men tror du det vil gå da? Er det vil gå? Ja. Jøss, yes, tenk deg det markedet som er her i Drangdal. Ja. Vi kommer til å, jeg er sikker på det at vi kommer til å tjene ja, bort til 100 000 på hvert kvinnfolk bare i måneden. Og bevar meg vekk, da er jeg med.
Men du, ja, du er vel det. Du, ja. Hvem av oss skal dra ned til, for en av oss må reise ned til Vestindia og liksom også ble ut der vi vil ha? Ja. Ja, hvem skal gjøre det, Trum? Ja, det må være. Det tror jeg må bli den av oss som kan si den dominikanske republikken. Hva hører du prøve her? Vi sier det veldig fort. Må du? Ja. Ja vel? Den blikken. Etter hva sa du? Den blikken. Ja, det var det, trodde jeg. Jeg reiser. Ja, men... Kom på! Ja da! Enda med ferie! Ja da, ja da! Jøsse navn, det er jo ikke bare å poste hjem på Tone heller. Nei, men det er det som er heimevern, vet du. Ja vel. Nei, vi må ta det litt rolig sånn til å begynne med, da, vet du, til vi får faste avhengige kunder. Ja, det er jo sånn de gjør det. Altså, dette her, vet du, når det er bekjent, så det ser det seg selv, meg eller mindre, det kan du vete. Ja, men hvis vi blir tatt, da? Ja, men blir det vel aldri tatt? Ja, men er du sikker på det? Ja, det er dønn sikker på. Herregud, du vet, det finnes jo ikke dekkleiligheter i Drangdal. Det finnes jo ikke leiligheter i det hele tatt. Nei, det vet jeg vel. Jeg er ikke dum, eller? Ja, er du sikker på det? Jeg er sikker på. Ja, vel. Men jeg tror ikke så her nakne, brune kjønnsnøppene da. Men skal de være henne? Sier meg en ting. Ja. Hår her i Drangdal. Ja. Ja, hvis vi ser bort fra det stygge kommunehuset da. Ja. Er det en masse rom som aldri blir bruket til noe, vet du? Nei, de må være. Må det? Ja. Bygdetone! Ja, bygdetone, ja! Thomas! Nå er middagen kald! Ja, det er jobb, gutter! Har du krabba inn igjen? Ja. Nei, så nå må du hukse på det at nå har kulturkontoret, vet du, han Steinar Holte og greier, nå har de sagt at i Drangdal, nå skal de arrangere festivaler hver eneste sommer i all fremtid. Har du hørt noe så fælt? Nei. Men da må det være midt i blinken da med litt sånn... Samme seg liv i stuene. Og kanskje blir litt liv i trusen der nå. Men ikke så er det nakne, brune kjønnsnuppen da skjeler seg ut da. Ifra for eksempel Tøddal Bondekvinnelag og sånne. Ja, det får du da pide oppe. Altså, tror jeg ikke vi er rar butikken. Nei, men du vet det. Vi får la de få såpass med fritid da, vet du, at de kan få brodert seg hver sin hverdagsbuna. Og så gir vi diverse geit, og så ser det ikke så fælt ut. Ja, nå også. Men du, vi kan da vel ikke ørke dette her helt alene? Ikke? Vi må vel ha noen som kan liksom se til i sånn tid? Tror du det? Jeg kan ta første vakt, ei. Ja, du kan. Den andre da? Tre og fjerde og? Ja. Jeg tror ikke det. Nei. Nei, men du vet, da får vi... Du vet, da får de som går og slenger opp etter bygdetone til stadighet og gjør det. Ja, hvem er det, ja? Ola Etstad og Simen Tøvnes! Åja, oh, ja! Du passer greit! Thomas! Kommer du ikke med en gang? Kan du gå rett i seng uten mat? Ja, da jeg går rett i seng uten mat. Tror du ikke det at jeg kunne ha vært laglig med ei bro, nei? I stedet for det jeg kunne til meg å tåle her fra Sandidal. Jeg er redd du tok vel hardt i nå, men... Nei, det er da... Fanken er jo at dette skal stå på noen få tusen kroner, da, hadde enda hatt de pengene. Ja, men du... Jeg tror Gunnil har noe på en bok etter farsinne. Har de? Du kan kanskje låne de så lenge. Tror du det? Ja. Ja, du vet...
Det fortar man å komme i gang til bedre er det, vet du. Ja, men du, jeg skal prøve å ordne det nå med en gang, så kan vi starte i morgen. Ja, kan du det? Jeg prøver med en gang. Ja, gjør det. Ja, gjør det. Gjør endelig det. Din dumme handkatt. Det var den ferieturen, sikker da. Du verden hvor fint det er blitt her i stranda nå. Med alle disse fine veiene og steinene som vi har bygd her. Smilehål har vi fått opp. Det med stranda her ligger det brygger med båtplasser og alle sånne ting som turisterne kan få og bruke når de kommer til stranda. Men det er nok ikke allting så er så bra da. Hvor er det disse doene blitt da? Se å komme deg vekk og kista dere skvett på rododendron min. Se om du kan finne deg to. Jeg sendte til Norge Rom. Jeg fant deg en liten budsjettpost. Han heter Roger. Roger Mår. Ja, nå er jeg ordfører i denne bygda. En stilling jeg lenge har æsla meg til. Og her vi jeg sitte, til jeg får trygda. Og etterpå det, vi jeg handle med ved. Og ved får jeg villig, privat og av staten.
ei blomstrandes næring i så grisgrendt ei bygd, men har konkurranse, det blir det fyflaten, og de verste av alle har uføretrygd. Som bas i kommunen, det et privilegium, med lønn fra kommunen og gården på si. Nå det ikke lenger et fandens delirium, men penger til overs har du for ei tid. Velik, hold på gården så lei, jeg om vann med skraping og måling, jeg var nesten blakk, så høyt opp på veggen der ned imot vannet, der holde en flettig og billig polakk. Men nå skal jeg spare kommunens utgifter og skjære til beinet så godt som jeg kan, og se til at penger fra andre bedrifter går rett til kommunen og ikke feil mann. Den rådmannsskandalen var vrien å takle, men nå har vi fått en med høg ambisjon. Men han ikke sikker og begynner å vakle, så søker han vel om et års permisjon. Men ordførerjobben, den tar nok en ende, om du ikke støtter meg ved neste valg. For med sosialister så kan det godt hende at hele kommunen blir tvungen på salg. For med høyre og venstre så kan det gå gale, og økonomien går bare en veg. Nei, vi de kan unngå en kjempeskandale, så tenk de kan godt om, bruk stemma på meg. Jobb her hos deg. Jossa, har du det? Det var koselig, men hvordan jobber det? Ettersom det står her i rettende brevet, så skal du være spesielt redd for musa. Ja, det er derfor jeg sitter på bordet, for det er som ikke mus i dette gamle huset. Overalt. Det mus inne i staua? Ja, det er det. Vet. Jeg har fått et brev ifra muskonsulenten i kommunen. Hva sier du det? Sånn her? Som ber meg å hjelpe enslige kvinner som har bry med musa. Hva sier du det? Ja, jeg sier det. Ja, altså mus musculus. Er du kan musstillinger nå, da? Å, gjør det. Det er nye stillinger i kommunen til stadig, synes du. Nei, sier du det? Ja, jeg sier det. Nei, sier du det? Der er overmusfullmektigen som er over undermusdisponenten. Sier du det? Nå passer du kjeften din hvis du vil ha hjelp med musa. Sier du det? Som sender beskjed til turmuskandidat, museekspertisen. Sier du det? Og musmedarbeidsstaben i bygda. Sier du det? Ja, jeg sier det. Er musfullmektig egen i lønnsklass under overmannen? Nei, sier du det? Jeg sier du det? Så du skal reise rundt og sette musfullmektig på innfolka som er redd for musa, da? Det må du peine litt på, nå skal musa til pers. Åh, så godt! Det er du ikke alene med å si. Nei, sier du det? Men hører jobben din til den merkantile sektoren? Ettersom jeg kan skynde, så må du være helsesektoren. Nei, sier du det? For musa kan være smittebærer. Åh, sier du det? Som kan føre til akrotisk mus. Hva er det? At pulsen stopper! Å nei, sier du det? Hvor har de musene di? Ja, det overalt! Der og der og der! Og der! Der! Da skal jeg sette opp feller. Der og der og der og der! Sier du det? Ja, jeg sier det, tenk! Ja, sier du det? Sier du det? Jeg bruker Gaudas til å narre musa med. Nei, sier du
Det tycker jag gilles. När säger du det? Dessa fällen fick jag av rådmannen i kommunen. Nej, säger du det? Det är han som bestämmer om pengarna ska brukas, säger du. Åh, säger du det? Då passar du käften in. Då ska jag sätta upp. Säger du det? Au! Säger du det? Nej, ja, men nye fällor nå är nog drit. Nej, säger du det? Det är gamla möke bär såläs. Säger du det? Hur skulle jag ha en gammal lön? Nej, hur kan du tro det? Men vem får du lönna då? Jag får lönna löns- och personalchefen. Nej, säger du det? Dette kalles arbeid for trygd. Nei, sier du det? Som skal hjelpe enslige og faderløse kvinner som har bry med musa si. Nei, sier du det? Jeg tror jeg setter deg fjellet her, så kan du være helt trygg for musa di. Sier du det? Kan ikke han skjønne for folk er så forbaskende interessert i å gå på de arbeidskontoret bestandig og mas etter arbeid og sånt. Der er det ikke noe hjelp å få. Det er bare arbeid for trygd og den slags elendighet. Nei, vet ikke hva jeg vil bli når jeg blir stor. Arbeidsledig. Damer og herrer, ærede jury, arbeidsretten satt. På grunn av de høye arbeidsledertallene i Vestmark-distriktet gjennomgår arbeidskontoret av den grunn endring i rutinene sine. Før fram første arbeidssøker. Navn? Per Høydalen. Alder? 66. Tidligere stilling? Lærer. Lærer? Ja. Og nå vil du begynne arbeid? Nei. Men jeg hadde tenkt at arbeidskontoret kunne kanskje tilby en stilling at Varden trong en kulturmedarbeider for å dekke Drangedal. Tror du at vi leker arbeidskontoret? Ja. Før han vekk! Før vekk! Han, før vekk. Neste! Navn? Aud. Aud. Aud Bakken. Siste stilling? Underst. Jeg mener tidligere stillinger du har hatt. Ja, men jeg har bare vært underst, jeg. Jeg mener i arbeidslivet. Åh. Jeg har sett sånn Miranda hudpleie. Du er vel kanskje det en kan kalle for en smøringsekspert, du da? Mm. Ja, men da tror jeg har en jobb som kan passe akkurat for deg. Åh. Her bor Ovalstad oppe av Gautfall, trenger noen til å smøre ski. Og det er vel ikke så stor forskjell på skareklister og den smørja som du lurer på godtro hans husmødre. Ut med henne! Neste! Navn? Tor Arne Halvorsen. Tidligere stilling? Og hvor ansatt på ligningskontoret i Drangedal. På ligningskontoret? Ja. Ja vel. Har du noen hørt snakke om penger under bordet? Ja. For du kan enda ha en stilling som kunne passe akkurat for deg. Ja. Bygningsbransjen?
Det er farverik bransje. Svarte penger og blå negler. Og da har vi en formannsstilling måtte være akkurat lukke for deg. Ja. For du som har treninga, har sikkert ikke problemer med å være dritsekk på helt tid. Neste! Neste! Navn? Svein Øverland. Tidligere bransje? Oljebransjen. Stilling? Det har vært 5 år hos Oddbø Rønning i Smøregrava. I Smøregrava? Ja, men da tror vi du akkurat passer sleipen og etter å bli vikarpredikant. Da må du slutte, da. Broder Klemensen, han er permisjon. Barselpermisjon. En i Tødral og en i Kroken. Du kan leve av sånt, da. Du kan leve av det. Du får leve på kylling. Det ser ut som broder Klemensen har tatt alle hønene. Neste! Neste! Navn? Else Henny Åkerud. Tidligere stilling? Jobba i helsevesenet. I helsevesenet? Ja. Men det er ingen som blir arbeidsledig i helsevesenet. Nei, jeg sa opp. Jeg synes ikke det var noe moro å stelle med. Folk. Er noen som sagt skal være moro å gå på arbeid, eller? Se på om det er tilbake til helsevesenet, eller så skal jeg sørge for at du får straff som fortjent. Jeg legger deg inn som pasient på Drangedal sykehjem. Neste! Nei! Der ut! Neste! Navn? Knut, det er Storbefoss. Flyr her og kaller Sputnik. Neste! Høydalen som kommer inn igjen da. Og nå har du mistet huet. Men da har vi mange stillinger som kunne passe for deg. Du kan bli ordfører. Rådmann, og du kan sitte i formannskap. For de som sitter der, de har av huet, men de bruker det ikke likevel. Det trodde jeg jo. Kan ikke du bort og spørre deg? Hallo? Hallo? Du, hvis du skal ha billett, så får du ta bussen til Fjordbåsselskapet i Kragen. Nei, jeg rurte på om du har sett noe til den nye broderen vår, for han skulle komme her på toget. For du skjønner han vi hadde, han har lagt opp. Ja, vi har lagt ned. Hvorfor sitter du her da? Jeg ventet på et spår som skulle komme fra Edanger. Jeg må vel kanskje vente lenger enn ikke nå. For det er vel en sånn emissærspire som jeg ser borti hogga der. Skal vi treffe oss igjen, da? Det er oss, det. Ja, det er frakta. Dette går rett i dass. Det var en frodig gjeng med godt våne frukter. Hei, hei. Hei. Så er du Gro. Ha, snuppa. Og så er du Gerd H. Dolly Halvparten. Det skulle ikke, tror du. Og her er du Gerd H. Gerd H, ja. To Gerd H. Ja. Ja, meg da?
kart. Ja. Og dette er klonen mellom han og Kvambo og... Pamela! Og det herlig. Jeg vil gjerne fortelle deg at jeg hadde en drøm. Det var i grunnen som det et mareritt. Men jeg fikk greie på at jeg skulle hit. Men så var det en stemme som sa til meg at... ja, den drømmen, den... var kort. Drømmen var kort. Mye alvor her i kveld. Ja, vi spente. Det jeg jo. Er han spent? Skal vi ta en sang? Ja. Den er ikke så lang, for den er litt kort. Sangen. Ja, sangen, ja. Kan Pamela begynne, kanskje? Ja.
men, god dagen. Er det ikke Sjølmast sjefsnilsredaktøren som er ute og spakulerer og går? Ja, det var en liten av Vestmorveske. Ja, den er blitt liten. Har ikke fått orden på regnskapen enda? Det er regnskapen de har problemer med. Drangerblad har ikke sånne problemer. De har ikke slike problemer, nei. Har du fått ut vise avisa til den nyhetshungrende Drangedalsbefolkningen nå da? Det har jeg, ja. Ja, bra. Men det var ikke noen som ventet på den akkurat, nei, hadde jeg ikke. Åh? Ja, men det er lenge som jeg passerte 1400 abonnenter. Ja. Jeg lurer på hvor mange vi har passert nå, jeg. Nå tror jeg vi har passert de alle sammen. Ser du det, ja? Men du, når jeg går sånn med denne posten, så lurer jeg mange venner på hvordan er det med denne her avisa der? Tar det like lang tid å skrive den avisa som det tar å lese? Var det et forsøk på å være morsom? Nei. I så fall så var det helt på trynet. Når det gjelder Drangerblad, så eier jeg ikke humoristisk sans. Nei, det har jeg hørt gjette. Pappa! Pappa! Ja. Skriv av setre med stor eller liten S. Setre? Ja, så stor som mulig. Hva det, Trude? Hva er dette her for noe? Vestmar. Der hører det hjemme. Har du gjort noe i dag, du? Å, ja. Å? Hva for noe bra? Jeg har skrivet teksten til sånn bilde ifra gammel tid, sånn bilde... Håret ble det, ja. Bra, må du høre. Her ser du bildet av en knakende, kjekk, grei og snål gutt. Men hvem er det? Og håret ble jeg nå. Bra, gutten min. Spørsmålstegn. Ja. Ja, se på bildet da. Men i jøsse navnet synes du er bildet av deg, jeg! Men herregud, du må da være begripe, men kan du ikke ha bildet av deg? Når det er spørsmål om håret i blei, ja! Har det blitt noe av deg, da? Nei, det har vel ikke akkurat det, men det er vel ingen som kjenner meg igjen på bildet? Mamma kommer til å kjenne deg igjen med en gang. Mamma, ja? Mamma, ja! Og så vil hun ha det på trykk i den neste avisa, og det kan vi ikke ha! Ja, men pappa, har vi stoff nok deg heil avis, da? Ja! Ja, ja. Vi trykker møtereferatet fra Rheumatikerforeningen på tre forskjellige steder. Ja, men det er jo ikke nok det. Fjernsynsprogrammer, da? Ja, men da likevel. To, da. To sier. Det er så mye sånn parabolkanaler der nå, vet jeg. Ja, men det er ikke nok det. Ja, men så får du trøkke, kan du ikke trøkke om igjen resultatene fra luftbeskytningen på Hensøy? Nå igjen? Jeg har en fast leser på Hensøy, vet du? Ja, det hadde jeg jammen glemt i farten. Mm-hmm. Pappaen til den nybakte Norgesmesteren. Ja. Torbjørn, ja. Ja. Pappa? Mm. Bortsett fra at du har vært og kløpt deg i dag, året har du vært eller andre plass her. Først så var jeg på klippoteket. Ja. Det var tilbudet da. Var det det? Så mye du ville for 50 kroner. Nå lot du det stå til, ser jeg. Ja. Har du vært andre plass her da? Jeg kjørte opp til Dunkedalen. Opp til Dunkedalen, ja. Jeg tenkte du skulle få et bilde av denne badedapen som jeg laget der oppe, vet du. Ja, den har jeg hørt gjetter jeg. Men der var det så lite vann, at det behøvde du ikke for å være jæsel for å gå på vannet. Å nei vel. Ja. Så det var nå, da gikk det skjeis. Så kjørte jeg ned og var innom på kommunehuset og tenkte jeg skulle få et nytt, vi trenger noe, et nytt arkivbild av ordføreren. Ja. Fra en litt sånn rar rynkel også. Ja. Men han var ikke fått tak i. Åh? Nei, han er ordføreren på heiltid nå, vet du. Ja, men da skulle han ha vært der. Nei, han var rest på trådbanen. I arbeidstida? Full lønn nå, vet du. Han ville satse alt på en hest, sa de.
Ja, men det har han da gjort. Ja, vel det. Så da ble ikke det noe heller. Så da, så, men så jeg hadde tok et par bilder oppe med bostrakka der, så var det flere venner av filmen der også. Ja. Så kjørte jeg ut til kroken. Ut til kroken? Ut til kroken, ja. Ja, men er det ikke Liv Astrid som skal dekke der ute da? Jeg var ikke vondt av en konkurranse, Ovel. Så jeg da restet ut for å ta bildet der ute på... Kjørte ut der ute til... Judasåsen. Neida. Der ute med... Uff. Den nedlagt i jernbanestasjonen. Er den nedlagt? Ja, nei, det har jeg glemt å si til deg forresten. Har vi skrivet om det? Nei, det var ikke der. Det var ikke der heller. Det var det der ute. Der ute. På Sagøden? Nei! Krokenrevyen! Ut på Krokenrevyen? Ja! Ja, var det noe å se på da? Nei! Skal vi skrive det, pappa? Det tror jeg er noe med det dårligste jeg har sett. Skal vi skrive det? Ja! Nei! Ja, det koda noen forresten, men vi får en fine litt på det, kanskje. Ja! Svartan er det, men hva skjer? Pappa! Du forteller til meg at du har vært helt oppe i Dunkedalen i dag for å få tatt et bilde. Ja. Jeg har vært ute og rest i dag. Har du? Ja, men. Jeg tok bilen og kjørte opp til Kjosen, opp til Singelstad, forbi Singelstad, og så langt det gikk an å komme med bil. Jo, du? Ja, men. Hvorfor det? Hvorfor jeg gjorde det? Ja. Jeg for å få kjørebåtgjørelse. Kjørkehaugen, og så er det skjerten i alle de store, stygge treene som står i veien der. Og nå, for nå kan de få javnet ut den haugen der, og så få stedet til parkeringsplasser. Etterpå skal jeg opp i Løkkebakken, og så skal jeg skjære ned alt sammen som står oppover den veien der. Stå bare i veien. Forresten, det var jeg som var ned i havna og skaren i den asken der nede. Det var i grunn meningen at jeg skulle ha tatt bare toppene av dem. Men så rokker jeg ikke opp. Men før jeg får gjort noe nå, så må jeg gå og få ordnet meg, for han er forbasket Tore Sveberg. Han har tatt og skruet et plugg til saga mi. Nå kunne jeg ha reist ned til lille Krage for dere, hvis det er en del plugger her, jeg hørt. Men jeg får reise en tur ned til Gromstad og få en skikkelig tennplugg. Ha det! En vi som fikk
har hørt av toner fra fortidens vind. Nå hører han slett ikke det. Mens noe bestandig må offres til nytte, hva hjelper det deg da å sitte og lytte? Reis opp fra din skubbe, du borger, og spør, er noe forandret på før? Kom ut på fjorden, her kommer og skjær, en gang var her fred og idyll. På Nymåsen der var det flott for en vær, for Langøy gikk piker i tyll. Nå finnes knapt en plett du kan være alene, der kjendisen bor, ja, der er hans domene. Men du som er borger av Kragere by, husk sommeren bestandig, bestandig er ny. Overvåking? Eldreomsorg. Kloning? Hva er det, tror jeg? Problemer og skandaler. Nei, det går jo ikke an å se i avis uten at det kryrer slekt. Nei. Men se, nei. Voldtatt på vei hjem? Nei, fytti rakkeren, skjer jeg. Nei, best å holde seg hjemme. Vårere gris er ønsket som ønskereprise på TV-program. Nei, de kan ønske seg. Men se her da, kloning er prøvd på sau, bilder og greier, avkom nøyaktig likt opphavet, står det. Fullt maulig også på mennesker. Ja, det er det jeg sier når det gjelder sex, da er verden blitt helt på styr. Kloning på mennesker fullt maulig? Skal si det jeg at jeg og Halvor Rau har prøvd å klone et par ganger. Den ene gangen, da fikk vi sønnen vår Arne. Han er så lik far sin at det er noe rart. Den andre gangen, da fikk vi dotter vår Ella. Åh, er så lik meg at det ligner ikke noe. Ofte når folk ringer og Ella tar telefonen, så tror de det er jeg som svarer. At det går an å bli så like, sa folk. Jeg forstår. Hallo? Hallo? Ja, er det du? Ja, nei, det er meg dette her. Nei, det er ikke Ella dette. Nei, ja, vi er ganske like slik, ja, de sier det. Ja. Hæ? Har du stått om denne kloningen ute i avisen i Kragerø, ser du? Om jeg har prøvet å sette meg inn i kloning? Ja, du kan da vel begripe det, Olga. Du har vært gift lenge, du. Ja. Hæ? Synes du det er et problem, sier du? Åh? Er han ikke heimemannen din? Og så behøver han ingen mann, sier du? Hæ? At han kan greie seg alene? Står det i avisen? Nei, nå må du gjøre det. Hæ? Ja, det er klart det at han er ofte trøtt og sliten og lei. Ja, ja. Og vondt i huet, ja. Rett som det er. Ja, kan vite det. Ja, det er noe sånt, vet du. Ja. Og? Kan det bli slutt på alt dette her, ser du? Og som da? Hæ? Nei, jøssu, hvordan er det du snakker? Hæ? Og er du, sier, på innsida av låret? På seg selv? Nei, fytti rakkeren, kan det være noe stas da? Nei, jeg tror. Hæ? Bare så hever mennene våre ut, ser du? Nei, nå må du gi deg. Jeg synes de er så kjekke å ha. Nå skal jeg skifte lyspær og sånt, tok jeg? Ja. Ja, kan begripe det. Hæ?
blir det ingen forskjell om vi prøver på om vi bruker denne kloningen, ser du? Hæ? Oi, det du sier. Kan få en ny ordfører helt lik hans med nå? Men det noe godt rakt etter da? Hæ? Nei, nå må du gi det, som du snakker. Nei, vet du det, Olga? Jeg tror jeg kloner på den gamle måten. Mm. Ja, og sier du, vil du prøve? Ja, ja, prøv da. Tenk om hun skulle få en unge helt lik seg selv. Nei, nei. Ja, da prøv du. Ja, de trenger nok noen nye folk ute i Kragerø. Ja, mm. Ja da, vi kan snakkes med. Ja, vi skal snakkes. Mm. Ja da. Hæ? Ja, nei da, vi kan snakkes. Ja. Ja da. Nei. Ja, ha det. Ha det. Ja, ja da. Ja, ha det. Ha det. Ja, ha det. Nei. Det det jeg sier. Halvor og jeg gjør som før, da blir det vært på til denne kloningen noe stående problem. Hallo! Kommune som vi har i sammen. Og når lys slipper til, det alle drømmer brønne. Så vakner vi til sol og sommer. I Halvors speil, et bilde feil. Den sultne redsel ligger kald og venter. Og når tørsten kryver, når er jeg med meg og mitt? Varme vannet pleier sine pasienter. Her på livets skygge sier lever med. For at de kan skal ha solskinnet i fred. Men med skrotten fyller sjuk, og hun drenner i en sjuk. Savner meg er mer av Høllands legning. En dårlig spøk til livet som. Vi lever her, så kom ut hit og dreppen. Her er ingen verdens ting som kan redde stemningen. En heldig fryser med i her til vinteren. Her på livets skygge side lever med. For at de kan skal ha solskinnet i fred. Og med skrotten fyller sjuk, og hun er tredje i en sluk. Savner med en meire av Høllands legning. Og det var ikke noe vanlig fyllesjuke. Det var akkurat som en hakkespenn hadde høgget kluen i øra mi og drev og hola meg ut fra den ene siden. Jeg var så klein at når jeg omsider hadde fått spurt meg selv hvordan står det til i dag. Tenkte meg om litt rann og så ristet jeg på hodet. Jeg tror det er bedre jeg slipper. Knea min i skolen først av nyforelsket. Svetten rant opp og ble meg sittende på potta i det uendelige og bare renne ut. Det bestandet da du tenker aldri mer! Aldri mer! Men så fort kvalmene flyger rundt i termene og skreker spy, da er det meste glemt da jeg er like dum igjen med det samme. Her på livets skyggeside lever med. For at de kan skal ha solskinner i fred. Og med skrotten fyller sjuk, og hun er tredende i en sluk. Savner med en meire av Høllands legning. Helt på livets skygge sier Korasmus!
han ska ha solskenet i ditt brev. Hur han skulle se här ut? Ja, men drotten fyller sjuk. Och hur rädde i en sluk. Samlar med en varje av en avsläggning. Det där kommer Pidikern! Kör! Bestående å kjøpe klærne mine på postordene. Jeg liker så godt og så ble i disse fine katalogene som kommer i postkassene. Det så mange sånne grulig fine snupper der, sånne reine sjessene. Denne her antrekket her har jeg kjøpt på Sverre Moen for noen år siden. Men jeg må ta den kan få. Denne buksa for eksempel, den passer et bare når jeg står sånn. Men jeg kan jo ikke stå sånn bestandig. Smekken er stor nok. Og denne jakka, den kan jeg nesten ikke gå med. Og så skjorta da, og slipset, alt sammen er gære, men jeg har hørt bestandig at det er ikke størrelsen det kommer an på. Hva sa jeg da? Vi har så dårlig tid om dagen. Har du ikke satt han i arbeid? Jo, visst har jeg satt han til å stryke klær i dag. Ja, det er han. Ja. Det det mannfolk har brukt alltid? Ja, absolutt. Det gøtt. Ja. Kjære søster, produktive og selvstendige, velkommen. Takk, takk. Vi må stå sammen for våre rettigheter. Vi finner oss ikke lenger i å være undertrykt i epiduralvrak som produserer nasjonens tilvekst for et lusent morsbrytere. Nei, nei, nei. Jeg ber om at vi kan samles om følgendes krav. Og det kan vi. Det er ikke mat her da. Nei. Får du ikke mat? Nei. Kvinnemøte. Nei, kom. Etterpå er det mat. Nei, nei, nei. Det er kvinnemøte. Vi skal ha noen mat. Jeg har ikke noe mer å gjøre. Vær stille da, få satt deg ned. Åh, der kom den.
sett deg av rolig, da. Stå still så ikke du kliner deg til. Fysj! Er det våt etterpå, da? Nei, nei. Nei. Kan dere snart bli ferdig? Ja, er det kaffe, da? Nei. Nei. Ja, nå er i hvert fall jeg klar! Hva er du drasset på den katta etter? Har du med hit? Nei, ta og skyt den katta! Ja, vel da. Jeg ber om at vi kan samles om følgende krav. En, aulansko må også i fremtiden bli laget i barnestørrelse. Er det sånn? Ja! Sånn var det jeg gav. To, rett til 14 dager svangerskapsavbrudd i forbindelse med helseferie på Aya Napa, Kypros. Ja! Ja. Tre, unyttige ungkarer må bli deponert etter Holmen gård i Gjerstad. Det er oss. Skal vi reise? Vi får en tur. Der vi må gjennomgå et degenererende skrivkurs og bli intervjuet av Nils Juland. Ja! Ikke grin, da. Ikke grin. Ja, men Nils Juland, da. Ja, vi kan veite like godt som meg, kjære søstre. At de overflødselementene som samfunnet vårt i dag er millionvis av kroner ut på, det er de uproduktive og ufyselige mannfolkene utenfor sørgelsansvar. Fy for skam! Ja! Ja! Det er de med mitt liv! Ja! Ja! Takk for deg! Det var godt møte i dag. Kommer mat nå! Er det mat nå? Nei! Nei. Har du kake med noen? Audun har tatt med mat. Jeg er jo vant det. Der finnes en masse skumle mødre som vi slåss. Ja, som vi slåss. De er hatige på enslige brødre, sånne som oss, ja, sånne som oss. Men til jul kjøper meg et hube med ekte majones, og putter oss en flere kakebånd. Vi må da vel komme onde, oss og feire sånn. Du vet at det ikke bestandig langt fra tolte bånd. Vi prøver å leve praktisk med innan, ja, med innan. Vi handler sukker og syntetisk syltøy og ei brun banan, og ei brune banan. Men til jul kjøper meg tube med ekte majones og pønter oss en feriekakebånd. De må da vel kunne ånde oss og feire sånn. Du vet de ikke bestandig langt fra topp til bånd. Vi bryter revkrok og kyr til karsklin om alt vi skal, ja, om alt vi skal. Men det blir som regel bare med praten. Å ja, ja, ja. Å ja, ja, ja. Men til jul kjøper vi en tube med ekte majones og pønter oss en feriekake på. Det var en grusom god håndkrem. Vi må da vel kunne ånde oss og feire sånn. Du vet det ikke bestandig langt fra topp til bånd. Din skulle ha vært, hun var naken i syden. Og vore bron, ja, og vore bron. Og drøyme dama skulle ha vore med.
Hun fra Sverre Moen. Ja, hun fra Sverre Moen. Men til jul kjøper meg tube med ekte majonis. Og pynter også en fyr i kakebånd. De må da vel kunne unne oss å feire sånn. Du veit det ikke er bestandig lang fra topp til bånd. Du veit det ikke er bestandig lang fra topp til bånd. Skulle ha med hele kaka? Ja! Kan få en liten vei. Hus! Ja, men du har jo skåtekatt på han, du. Det var vist et bord som skulle sprenges. Sånn er det, folk. Ja, dine ble nervøs. Men. Hva er det du driver med? Jeg lar. Du lar ikke du sånn som de lar oppe i kommunen da? Hvordan lar de det da? Det lar de ver. Se bak deg. Herregud, så fin er bæsjen det var da. Her er ledig tre. Nå kyss meg i ræva. Ja, nå har du sagt det så. Jeg må ta mat. Ja, du er alt kommet. Ja. Vet du hva vi ikke gjort på den gangen, skjønner du? Om da? Hva du ikke har gjort noe da? Vet. Nei, vi ble litt hefta nå. Ja. Er det splitter nytt? Det er nok ikke VG, tror jeg. Nei. Det er stort å bytte på innholdet, kanskje, men. Nei, gamle var bare trafsen. Ja. Hallo, gutter. Hei. Han er på plass, han? Ja. Akkurat kommet. Ja. Han har vel kjøpt seg nytt blad, og sier det jebbestand om sin, da. Det ser du ikke. Kanskje kjøpte deg der, ja. Jo, men de kan hjelpe meg, så skal vi ta og lage et skikkelig spikmen. Ja. Du får fyren opp litt, du, da. Han pleier ikke å være så... Trang. Ja! Kjell! Hvordan går det? Ja, det går av på et vis, Martin. Ja, det gjør vel det. Jeg lå med kikkerten min i en spregg i låveveggen i går. Hvor gjorde du det? Ja. Du skulle ha sett det seksdyret som gikk av bussen der med veien. Å, hva var det vel? Jeg skulle ikke ha lagt meg ned og blånekta. Nei. Jeg skulle ikke ha nevnt ordet betaling. Å, det var det vel. Men husker du Håkon, hun som jeg så på venterommet til Dr. Fjæringsdal en gangen? Ja, det var en ordentlig kosekatte, tror jeg. Husker du hvordan hun blunket til meg? Hvordan hun blunket til deg? Ja. Hun blunket ikke til deg. Etter hva gjorde jeg? Nei! Åh? Nei, du husker vel det. Hun blunket ikke til meg en gang. Skal jeg si deg? Hun skulle til doktoren for hun hadde fått et rusk i auga. Nei da! Jau da! Du husker vel det? Ja, jeg husker det vel av, men... En gang som jeg seilte til sjøs. Da drev jeg lampa i Ødeøy. Ser du det? Og der var det studd av nakne damer. Å, bevare det vel! Fantes ikke et mannfolk i Sjømins omkrets. Hå, da tenker jeg du koset deg. Å, Gud fader, du vet, det var bare å ta for deg. Men ble det noe på deg, da?
dobbelt. Men i kjell, du har vel alle vært til sjøs vel? Nei, jeg har ikke det, men... Jeg lurer på å kjøpe meg en aksje nå. Vil du kjøpe deg en aksje? Og i dag for noe? Danskebåten. I Danskebåten? Der er det bestandig mye bra damer. Sier du det? Ja. De gangene jeg har vært med har vært helt studd. Du har aldri vært på Danskebåten, Kjell. Nei, jeg har ikke det, men! En gang som jeg lå på en skaustue helt alene på søvnet. Ja vel. Så banket det på døra, og dette var langt fra folk. Ja vel. Ja, måtte ut og se det, vet du. Ja, selvfølgelig måtte du ut og se. Ja. Det er klart det. Og der sto det ei hulder. Ei hulder? Ei alldeles nydelig jente. Åh. Kliss naken. Åh. Og Lea bare litt sånn ytterst på rumpa, sånn som katten gjør, vet du. Er det sant? Ja, visst er det vel sant? Tror du sitter og står og luker for deg, eller? Nei, det var jo ikke slik jeg mente det, da. At sengehelmen sjokk noe sammen, det bør vel ikke fortelle deg, tenker jeg? Det sier seg selv, det da. Det var jeg som spent ifra i sengen, skal jeg si deg. Ja, det skal du ha meg til å tro. Når det hele var over, så var jeg med sittende, så er du endelig å nappe fliser ut av høyene, Lars. Men du var like sprek. Jeg var like sprek. Men når tre dagen var gått, og sjangla var stad og ble vekk bort under det rompeltet. Oppe var det. Finns det hulder, Kjell? Hæ? Finns det hulder? Nei, det gjør vi ikke det, vel! Hei, Marie, hvor er du her? Ja, hallo! Ja. Det vi ble enige om, det har jeg nå fikset. Flott! Men Kjell, han feirer 40 år i år, og det er noen som synes vi skal vise en oppmerksomhet. Gratulerer med dagen, Kjell! Takk. Og se at du, Kjell, gjennom mange, mange år her på arbeidsplassen har underholdt oss med dine historier, med alle de damene du har møtt og sånn, så har vi tenkt at det er 40-årsdagen din. Så skal vi skaffe deg en skikkelig dame, så jeg har bort i Russland. Her, Kjell! Du har en halvtime til rådighet! Høl nu! Hva sa du igjen? Hei. Hei selv! Grusom lang og god hoser du hadde! Kan vi ikke hende bussen til Treungen snart, da, tror du? Vi får sette oss her og vente litt, da. Ta en liten mens vi venter. Løytens linje, ja. Vi får smake på den, da. Det var ingen usmak i den der, nei. Den tror jeg var brent to ganger, nei. Men ikke for dem, vi er det akkurat like gøtt oppi Treungen, da.
Eneste, vi er ikke akkurat egne pøser da. Oppe i treungen, det feirer med dyrevernsår i 93, friluftsår i 94 og barnår i 95. I fjor feirer med heimbrentensår. 96. Da var jeg en tur ut i Kragen og kikket på konkurrenten min der, Apole. Jeg grøler med priser det på det brønnvinn nå, det. Nå har han ikke lov til å kaupe seg klær en gang nå. Og den dagen jeg var der ute, da opplevde jeg tre store ting på samme dagen. Først så ble jeg spandere en drampo der i Kragerø, så vann jeg 5000 kroner på skraplåd, og på heimvegen så pisset jeg grusela til Sputnik. Jævla, jeg har vært ned på døntønne handlag. Jeg gruller med butikkene her nede. Jeg kan gange rundt i det uendelige her. Jeg kom ned over i januar. Da tok jeg bussen for tre ungen, og så yvig ut for heia. Og der oppe med hotellet, der var det sånn langrennskonkurranse. Det var 48 som startet. Alle et straume. Magnus Straume gikk også. Han gikk ut så veldsomt. Etter 3 kilometer så fikk han en gruelig sprekk. Neste år var han gang i dameklassa. Så kom han etter Båstrak, og der kom det en familie inn på bussen. Mann og kjering og en skøtt bongar. Så pirket han mannen på ryggen og lurte på om det aldri hadde hørt om barnebegrensen. Det var Båstrak. Jeg sa han, jeg høper av, jeg sa han. Men hva skal han gjøre da når hun fyger meg helt oppe under etasjen? Men nå er vi sluttet med de greiene der, sa han. Nå gir vi det bare for at ungene synes som mor var jobb på. Så kjørte vi videre ned til vinterlandskapet, og så kom vi ned til Prestestranda. Og utenfor ungdomsskolen der, så hadde jeg islagt den plassen. Så der gikk ungene på Skjeisur og akkurat på kirke og hadde det gruelig moro. Selv om det stakket noe av grastuster, så gjorde det ingenting. Men midt ut på plassen der, satt Jakko Nils Jonny Joklere og pilka gøy. Og til våren når isen gjeng der, så skal damegruppa på Sion opp og trene på sånn synkronsvømming. Kan vi risikere at vi stikker opp av Johanna Tuste da, kanskje? Nå var det kommende i bussen både treunger, bostrakkinger, tøvdøllinger og kjosunger. Det var en litt laber forsamling. Har de noen gang prøvet å muntre en kjosunge? Jeg tenkte jeg skulle prøve, så jeg tok en liten vits i bussen. Og den gikk på at alle fra Tøvdal var mye jærugere enn alle andre. Mer enn griske og kranglutte, og ikke så det så godt ut heller. Det ble veldsomt pinlig anferdere der. Det var ikke en tørrning som lo. Jeg lo ikke de andre heller, for jeg trodde ikke det var noen vits. Så stoppet bussen der ute på Hensøy, og der kom det en mann og en dame inn på bussen der. På Hensøy gikk folk bare på det gjennom alle da der. Ja, men det sa om den dame kom inn, så sa hun god dag, sa hun. Jeg spurte den mannen om dette var for noe. Er det søsteren min, det sa han. Og han hadde ikke før sagt det, så gikk hun rundt og nevel, sa hun. God dag, sa hun. Så sa jeg det. Det er greit nok at du er søster, de sa. Men hvorfor gjeng man sånn rundt og helser hele tiden, da? Jo, jeg er helsesøster, sa han. Døntønn, det er et merkelig navn på samvittslag. Nå tror jeg må ha en i andre beina. Det var noen skulle ha vært hest, vet du, hatt 4 bein. Rett før vi kom ned til Føskelund, så sjekker bussen, så stopper den med skogens stillasutlegge. Jeg har fengt så gruelig dårlig potens i det siste, så jeg ville få montere et skråsteg. Så kom jeg ned til Føskelund der, og så gikk jeg inn i en butikk og tenkte, jeg må få meg noen hvite søkker. Jeg er så gruelig glad i hvite søkker, for
Her du kvite søkka, så kan du sjå når det blir lort ut. Er du svarte eller mørke brune, så kan du gange med deg i vikusvis, vet du. Nei, jeg gikk inn i en butikk der jeg lå så kvite pakker i alle hyllene, og så kom det mot meg en gammel smeltfeit ekspeditrise. Så innsmurt i trynet at det rann ned over nattippen på. Så sa hun, jeg ser ut akkurat som jeg gjorde for 30 år, sa jeg. Så sa jeg det til henne, at det kan jeg ikke ha vært moro for deg den gangen, sa jeg. Og så skrukket som hun var. Jentene tre om deg her skrukker deg, men der sitter jeg på deg. Men nå skjønner jeg så på deg, her var ikke søkere for tak i, for pakken i hyllene er navn sånn som Saba og Libresse og Alveis. En gang så fikk jeg prøve solveis, men jeg aldri prøve alveis. Men så kom jeg til å tenke på, jeg er så grunnet og svette på føttene. Og disse her harde innleggsølene, det er noe de ikke bruker. Dette her må nå være søler, tenkte jeg. Så sa jeg, skal ha noe sånt å legge inn under føttene. Ja, skal det være det store eller små, sa hun. Nå har jeg hørt at ikke størrelsen kommer an på. Det har jeg egentlig vært veldig glad for. Så spurte hun om jeg skulle ha deg med vinger. Faen, tror du det er 7-milstøvler jeg gjør det? Jeg køper meg noe sølare. Jeg køper meg disse her. Normal. Jeg er ikke normal. Super pluss. Nei, det var noe vel som en flasj. Nei, du, jeg må være sånn, jeg. Det tror jeg deg må være. Sånn. Long pantilines. Nei, de var ikke da greiene. Nei, tror jeg må være sånn, jeg. Sånn tror de må være. Det er syk både tåfis og svett. Skal vi prøve de greiene der? Og du har trygge følt meg nå! Og så kjør og gå! Det må bare prøves, det der. Kjem ikke ned bussen snart da? Jeg får ta en liten en til mens vi venter. Det er ikke samme snerten i denne som den vi har oppe i teungen. Når vi tek en av de, da døgger det på innsida brillene, da. Og så skal du helt ikke fise på 4 timer. Vi får se litt i Drangdal Blad mens vi venter, da. Drangdal Blad. Datoen er det i hvert fall ny. Så stender jeg, her kan vi se. Her er et leserinnlegg fra Jens Arnfinn Brøsjemoen, som vil være anonym. Ja, men det er han da. Og der gjenger han imot det der med å skifte kjønn. Det er jeg helt enig med han. Tenk å kaste bort 150 000 kroner på å skifte kjønn. Det er bedre det gjør som vi gjør oppe i treungen nå. Vi låner hverandres med. Så stender her at formannskapet i Drangdal har ikke omløp i hovedstendet her. Det er bare tull, det. De her er vel omløpet, det gjenger vel trill rundt oppi der. Og så her er gåte. Her var gåte, den var. Og er likheten med X-Files og en intelligent hjertøle. Du tror det ikke før du får se det. Og her er sportsida. Sportsida. Kjosen. Og så her har vært fritidsstund på sandvann. Lengdehøpp, høgdehøpp og sleggekast. Jeg var en veldig stor sleggekaster når jeg var ung.
Du, når jeg var på et stemme i dette sandland, da har vi slegget yv i hele banen og langt bort i skogen. Og da kom hans journalisten helt Ragnar Blad, Nils Kjosen, tror han hette. Og spurte for det var blitt så grunnlig god til å kaste slegget, så sa jeg at bestfaren min, han var arbeidssky. Og faren min var arbeidssky, og han sa det til meg, at gutten min sa, tar du noen gang kan jeg slegge, så hiver hun faen i meg. Og så er de reist deg, kroken eller min har reist deg, statua han der, en ekte krokunge. Jeg synes jeg skulle hatt en statua han, Olav Skoglund, jeg. Alf Preussen har jo fått si statua. Han hadde bare skrevet veimusvise. MS Tapiola stender her. Jeg reiste jorda rundt og krysset ekvator to ganger. I Afrika, Asia og Australia, der har du vært. De tre ungen kommer du aldri. Ute kroken jeg ute til Sandland. Jeg skulle vært ute og spille for den der Bastimafian. Ja, de der som sitter og koker seg i det der klubbhuset der ute, vet du, på kveldene. Og koker de sammen all slags rare ting. Denne her nedleggingskomiteen ble klekt ut der, vet du. Men jeg kan ikke komme ut der nå når jeg er blitt så gammel, for da har jeg tatt sertifikatet fra meg når jeg ble 75 år. Så nå må jeg vente på bussen, og den kommer vel snart, tenker jeg. Ja, det kommer han. Da får jeg se om jeg kan komme og ta den. Ha det. Bastu-mafian, ja dyr og grunnen nå. Bastu-mafian,
beskytte mest. Da den førje rådmann slutta, og de laga avskedsfest. Og drite så på draget, må være ganske fælt. For det viste seg at rådmann hadde penger som hastert. Det ikke bare, bare, og skulle være best i alt. Det var ingen som stakk nasa fram da rådmannsdommen falt. Nå erger de seg over at de ansette sånn en ramp. Men trøster seg med at skamma ikke sitts i bastudamp. Som styrer i bygda, det var bedre de blei trygga. Bastumafian, ja de rød grunne nå. Bastumafian, ja de rød grunne nå. Kort for i kveld, vi har ikke flere spill. Men vi ses igjen et annet år. Nok en krok revy, en har slutt på ny. Takk for all applaus vi får. Nå revyen slutt, nå må vi kutte ut. Håper du har hatt det bra. Vi heim igjen, fine eller vel. Nå skal vi få svinke lag. Vi sier takk for nå, vi alle som så på. Takk for all applaus vi får. Nok en grov revy, en har slutt på ny. Men vi ses igjen. Applaus vi får. Nå det nye slutt.